Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noe som kalles for assosiative arrays. Vi har jo lært om arrays tidligere, at det er en liste eller en tabell som vi kan lagre data i. I en assosiativ array så lagrer vi også data, men i tillegg så kan vi feste noen merkelapper ved dataene, sånn at vi vet hva slags data det er, om det er et fornavn, et etternavn, om det er en poengsum, eller hva det måtte være. Prinsippet er ganske likt en vanlig array, men det er noen ting som må behandles litt spesielt, og det skal vi se på i denne filmen her. En assosiativ array, den kan vi deklarere på helt vanlig måte, som vi er vant til. Vi bruker kommandoen var for å si at vi skal lage en ny variabel, og vi kan i dette eksempelet lage en deltakertabell. Den skal være av typen array, og det skal være en ny array, slik. Slik sett så er dette helt identisk med hvordan vi deklarerer en helt vanlig array. Og vi kan nå legge inn data med å bruke denne firkantparentes-notasjonen. Så hvis jeg skal legge inn noe data i første linje, så skriver jeg firkantparentes, og så tallet 0. Det er sånn. Så skal jeg legge inn litt mer informasjon enn det vi er vant til. Jeg ønsker å lage en tabell som inneholder navnet på en deltaker. Og da skriver jeg navn, kolon. Og da blir dette en merkelapp som vil følge dataene. Og så kan jeg da skrive selve dataen. For eksempel hvis vi har Ola her sånn. Og da betyr det at Ola er et navn. Vi kan lage en etikett til som heter poeng, kolon. Og så sier vi at han har kanskje da 30 poeng. Hvis jeg ønsker å skrive ut dette her nå, så bruker jeg vanlig punktumnotasjon. Jeg kan nå skrive deltakertabell. Firkantparentes, og så linja jeg ønsker å skrive ut. Og så kan jeg nå skrive punktum, navn. Da skal vi kjøre det programmet, og da ser vi at i output-vinduet nå, så ble teksten Ola skrevet ut. Så deltakertabell i linje 0 sitt navn, det er Ola. Hvis jeg da skriver poeng, her sånn, og kjører programmet, så ser vi at det da kom poengsummen ut. Dette gir oss en fin måte å få kontroll på innholdet. Skal jeg kopiere den linja her noen ganger, og så legger vi inn noe mer data. Da lager vi 6 linjer her. 1, 2, 3, 4, 5, og med da 0 så er det totalt 6 linjer. Vi kan ha Ola, Per, Kari, Trine, Petter og Lise. Og de kan ha litt sånn forskjellige poeng. 20 poeng, 40 poeng, 50 poeng, 10 poeng og 60 poeng. Poeng, slik. Nå har disse litt sånn forskjellig poengsum. Og jeg kan nå de forskjellige linjene her ved å skrive, hvis jeg skal finne ut hvem som er på linje nummer 4, så skriver jeg det på den måten her, navnet på tabellen, eller arrayen, firkantparentes 4, punktum navn. Kjører vi det, og da ser vi det er Petter. Okay. Det er jo
slik man lager en associativ array. Og her kan man selvfølgelig fylle innholdet fra tekstbokser eller hvilke datakilder man måtte ønske. I forbindelse med associative arrayer så kan det være interessant å se hvordan man tråler gjennom alle elementene i en array. Da skal vi bruke en litt spesiell for-løkke, altså traversere denne tabellen. Da skal jeg bruke en for-løkke som skrives for each. Og det den gjør, det er at for hvert element i denne arrayen, så vil denne løkka kjøre én gang. Og da lager jeg en variabel som jeg godt kan kalle i. Kan bestemme navnet på den selv. Og så in deltagertabell. Skal vi forklare litt hva som skjer her. Vel, det den løkka her gjør, det er at for hvert element i tabellen her, så legges hele innholdet i den linja inn i variabelen i. Så for første gang den kjøres, så legges både navn Ola og poeng 30 inn i denne variabelen i her. Så dette er, man kaller en objektvariabel. Og det gjør den da for hver linje. Så hvis jeg nå skriver ut den variabelen, verdien av den variabelen i, og jeg ønsker å skrive ut navnet i den linja her, så gjør det på den måten her sånn. Skal vi se. Skal jeg kjøre programmet? Og da ser vi, da skriver man ut Ola, Per, Kari, Trine, Petter og Lise. Nå kjøres løkka kjører seg gjennom hver enkelt linje i denne arrayen. Så blir hver linje lagt inn i variabelen i. Så kan vi skrive ut da i navn, eller i sitt poeng. Eller vi kan blande her, at vi kan skrive i sitt navn har i sitt poeng poeng. Sånn. Og da henter vi ut både navnet og poengsummen, og så blander vi med litt grann tekst for å få det lesbart. Og hvis vi kjører dette programmet her, så ser vi at Ola har 30 poeng, Per har 20 poeng, og så videre. Noen ganger så kan det være interessant også sortere en tabell i alfabetisk eller etter poengsummer eller hva det måtte være. Da kan vi bruke sorteringsfunksjonen, men vi skal bruke en litt annen variant. Det vi skal gjøre hvis vi tenker oss at dette er et idrettsstevne eller hva det måtte være, og vi ønsker å finne ut hvem som har flest poeng, så skriver vi bare navnet på arrayen. Da kjenner vi fra tidligere at vi kunne bruke sort, altså den sorterer. Men i en associativ array så må vi bruke en funksjon som heter sort on. For grunnen til det er at vi har litt forskjellige objekter, altså forskjellig informasjon her, som vi må fortelle den hva den skal sortere etter. Og det vi skal sortere etter, det er poeng. Så vi skal sortere den tabellen og etter poeng. Og det vi skal gjøre er å sortere numerisk, fordi det er tall og ikke bokstaver. Og så må vi, ja, vi kan bare la den stå slik, egentlig. Så kan vi kjøre programmet. Så nå
fyller vi opp en assosiativ tabell. Vi sorterer den etter poeng. Og så skriver vi ut innholdet i tabellen. La oss gjøre programmet og se. Og da ser vi nå, da er tabellen sortert i stigende rekkefølge. Petter har 10 poeng, Per har 20 poeng, Ola har 30 poeng, og så videre. Noen ganger så ønsker vi kanskje å vite hvem som har flest poeng. Da må vi sortere i synkende rekkefølge, og da må vi bare legge til kommandoen for det, og det er descending, slik. Så nå sorterer vi etter tall i synkende rekkefølge. Så vi begynner med det største, og så blir det lavere og lavere. Vi kjører programmet, og vi ser nå at vi har sortert i synkende rekkefølge. Lisa har 60 poeng, Trina har 50, Kari har 40, og så videre. Og dette gjør det jo veldig lett å plukke ut for eksempel førsteplassen, eller de to første, eller de tre deltakerne med flest poeng. Assosiative arrays har mange fine bruksområder, og da har dere i hvert fall sett noen her nå.